Og Mira da er bygget av Peder Svege i Flekkefjord 1937. Og jeg er ikke kriminell, og jeg er ikke voldelig. Og nå har vi gått rettens vei. Vi har sendt erstatningskrav, og vi har gått rettens vei, fått rettens begjæring til å komme hit og stanse høgginga til båter. Og så finner vi Mira her, som da er eid av en fredsorganisasjon, og med navneskiltet til Mira pent skrudd av båten og lagt ned i båten. Og nå er vi i karten til Mira, som er det eneste som er hatt. Og her har datteren min lært å telle på 3 språk til 20, før hun var 32 år gammel. Så her har du hatt mange stunder med kona di som er høygravid, og datteren din. Hva er det datteren din heter? Laura Helena Emanuelsen. Og hun er 3 år, eller? Hun er 3,5 år gammel nå. Ok. Ja. Wow. Så det er en ideell organisasjon, fredsorganisasjon, som eier båten her. Hva betyr det på norsk da? Samhandling, harmoni og frihet for å styre verden. Den andre båten som er MS Konvall, og som er hjemmet vårt, vår jenta kom dit som spedbarn, og det er det hun kjenner til som hjemmet sitt. Så spør meg nå forrige uken, pappa, jeg har lyst til å komme til Konvall sammen med deg. Og hva kunne jeg fortelle henne da? At Konvall ikke eksisterer lenger, for at kommunen har konfiskert båten ulovlig og sendt den til høgging. Det er ikke greit. Så jeg kom derifra i alt det sto ikke i klærne her, og telefonen min. Og de hadde da plikt på seg til å ta ut private eiendeler til båten. Så her har vi redningsvesten til jenta da. Og den henger jo fortsatt i båten, og ikke gjort noe forsøk på å katalogisere den og levere tilbake til oss. Men de har jo heller ikke nå kommet tilbake til kona di og barnet ditt nå, da? Nei, vi er uten hjem, vi er hjemløse nå, som familie. Og sykkelhjelmen hennes lå i en container sammen med vrakrester fra en 67 fot stålbåt, som er helt nyprodusert, aldri tatt i bruk, bortsett fra til lager. Og den fant vi her ute nå. Nei, det er ikke greit. Sånn skal vi ikke ha det i det landet her. Vi kan ikke risikere at folk får beslaglagt hjem og hus og livsverket sitt utenfor varsel. Nei, og så må det være lov å bo på litt andre måter enn A4 innenfor boksen, altså. Ja, du kan si vi bor ombord i båt, og det gjør at vi har mer tid sammen med ungene våre. Ja. Että ihmiset on niin telit minkin drug-dealerit ja ne Ei. minkin satamat sillä. Ei. Me veiselle mitä korda tekemään. Yeah, we have to make Mira back in order. Men det er sikkert mange som lurer på liksom det med å oppdra et lite barn på en liten båt, som kanskje synes at det er uansvarlig, men hva tenker du om det? Vi har jo i MS Konvall 4 soverom, stue og kjøkken, og oppholdsrom, og baderom da. Og så har vi den store 67 fot stålbåten, så hadde vi jo 78 kvadratmeter innredet, innendørs, fullisolert. Men hva med barnehage, skole, sånne ting? Hva tenker du om det? Ja, det er jo, nå er jo jeg utdannet lærer, og vi planlegger hjemmeundervisning for ungene våre. Men det er jo ikke noe problem å gå på vanlig skole og barnehage og samtidig bo i båt. Nei. Det er helt garant. Men det betyr vel kanskje at man må ha et slags fast tilholdssted, da? Ja, båten er jo fast tilholdssted. Vi har jo større utendørsareal enn en leilighet i byen, og større innendørsareal. Ja, men jeg tenker på det også om at å gå på en fast skole eller en fast barnehage, så må jo på en måte, man må ha en bøyeplass eller bryggeplass eller et eller annet sånt man... Ja, nå lå vi lovlig forankret i Frognerkilen, attmed Kongsgarden på statens grunn, ikke Oslo kommunens grunn. Og der lå vi lovlig fordøyd, mer enn 50 meter fra land, dypere vatten enn 2,70 meter, på lovlig moringer, før forbudet kom mot moring i 2023. Så lå vi forsvarlig fortøyd, ikke fare for annens eiendom, ikke fare for søkke, vedlikehold ettersyn,
ikke fare for miljøforurensning, Men hva ikke tenker, veien for alminnelig ferdsel. hva tenker du om det moringsforbudet da? Det er jo mye av grunnen til, altså hadde det ikke vært et moringsforbud, så kunne man jo, så kanskje ikke disse tingene hadde skjedd, eller? Ja, det moringsforbudet gjelder i Oslo. De båtene ble konfiskert i Horten, der det ikke finnes noe moringsforbud. Ok. Ja, dessuten lå vi i Horten på areal som er merket på kartet for ankring. Hva tror du grunnen er til at de har et moringsforbud i Oslo? Nei, det er vel for at de ønsker å hindre at folk skal bo i båt, og at folk skal ha store båtbåter, for det er jo ikke noe kaiplass i Oslo for store båtbåter, bortsett fra Aker Brygge og Kongen Marina, og med 5-6 år venteliste på kaiplass. Så de legger ikke til rette for at folk skal få kunne bo i båt da, egentlig? Det er korrekt. Spesielt ikke i Oslo. De flytta jo 600 folk som bodde på Killingen Marina. Flytta dem i 2002, 2003 og 2024. Men hvor kan du tenke deg, er det noen kommuner langs kysten her i Oslofjorden som ville synes at det var ålreit? Og at folk bodde i båt? Og hvilken Ja, kommune? nå er det en trend at de skal fjerne båtbåter langs hele Sør-Østlandet. Og nå har staten innvilget ekstra penger nå nylig for å vrake og konfiskere båter på Sør-Østlandet. Så de ønsker å bruke den saken vår som et eksempel for å gjennomføre konfiskering og vraking til 15 000 båter nå i høst. Så båtene våre er det første de skal ta, og så vil de ta båter langs hele Sør-Østlandet og hele Sørlandskysten nå i vinter og i høst. Og bruke da forurensningslova, konfiskere båter uten forvarsel, og kjøre båtene til vraking med innbo og løsøre. Men hvorfor det? Det er en sabotasje mot folk som bor i båt, og i strid med grunnlova, i strid med internasjonal sjølov, og i strid med norsk sedvanerett og norsk praksis for allmenn tilgang til kystlinja og bruk av felles goder. Men er det liksom sånn at det bare er rikfolk som skal ha tilgang på saltvann? Ja, nå er det kostbart å ligge i marina med en båt. Vi fikk regning på 850 000 i måneden av Oslo kommune etter at de konfiskerte båtene våre og la inn til Sørenga. Og det tror jeg er dyreste regningen en barnefamilie har fått for månedsleie for kaiplass. Nå er det slik at hvis du ligger på bøye, lovlig forankret med avtale med grunneier, eller på andre måter lovlig bøye uten at det er forbud mot det, så kan du ligge med båten din uhindret. Så du må sørge for at det ikke, blir forurensning, at det ikke ligger i veien for alminnelig ferdsel. At det ikke er til hinder for fastboende eller annen aktivitet. Ja. Så det er på en måte regelverket som gjør at... Ja, det er tolkning av regelverk som de bruker nå for å fjerne folk. Men i henhold til grunnlova så har folk lov til å bo og leve på sjøen. Jeg tenker at vi må fortsette å prate om det, men vi gir oss der nå.